Det bråk dette her nå, da. Og ja, det julegateåpning I dag, ja. Det var det det. Oi, oi, her var det jammen mye unge. Da må jeg ut og dele ut pakker. Hei, har du lyst på en liten godtepåse? Vær så god. Hei, har du lyst på en liten godtepåse da? Vær så god. Jammen er det slitsomt å dele ut så mye pakker. Jeg tror jammen jeg legger meg ned på litt, jeg gitt. Nå var jeg jammen sulten. Men jeg heldig, vet du, for jeg har fått lånt nøkkelen til Geir til pizzabakeren, så jeg skal ta meg en tur dit. Nydelig pizza!